5 sekunder. Og starten er godkjent den. Det er Daniel Grede som var raskest på der. Og da, det var 244 som er med her. Det er Lasse Bjørsen Kveiten fra Nord-Uvdal. Han har 17 poeng. Så blei Daniel Grede for brei der ute. Så blei det litt småkysing. Men mann som gikk i tett, det var Høybønne. Det er på 20, Daniel Grede. Klart 130 der. Har vi mot Lasse Bjørklund Tveite. Det er ikke opp av gjort der enda. Det var med Karlstad da som gjorde en liten bombert der. Men i føring altså, Hans Ivar Høybø foran Daniel Gren som nå går snurre spredt i alternativet da. Og vil gjerne prøve å riste seg noen meter til den gode Hans Ivar Høybø. Om det var noe eller ikke. Lasse Bjørklund på tredje. Det er 230. Magnus Torup Berge. Timer på fjerde. Og det er et Marius Kasta mot Johan Siglarne. Nå vet vi at Daniel Gren, eller alias Torup Brett, har vært i alternativet. Skal vi se fra bøker han stikker i nå. Vi må si ja. Simon Høyby fra NMK Bø stikker i alternativet og tar tilbake ledelsen sin foran Snurre Sprett og Daniel Gren flammer i gang. Berge ligger på en 3-1 rundt igjen foran fjerdemann Lasse Bjørn. Og så har vi Marius Kasta mot oss stikker av på en 5. Her ute på siste runde. Det er ganske tett her mellom tredje og fjerde. Ingenting avgjort. Men det er vel avgjort i tett her. Det er ingen, ikke noe stor det. At det blir Hans Ivar Høybø. Som vi kan gratulere med en fin fin isen i dette øyeblikket. Og det gjør vi. Avplass til Snurre Sprett og Daniel Gren. Flomder i kamp. Tredjeplass, Lasse Bjørnsrud, Sveit-Tore Udahl. Fjerdeplass til Magnus Norup Berge, Team Rosa, Nattrammen.